Velkommen til Bærum kommune. I Bærumskolen begynte vi med nettbrett på noen skoler i 2013 og 2014. Og fra 2015 til 2018 fikk alle elevene i Bærumskolen nettbrett. Og det er nærmere 17 000 elever og 2 000 lærere. Siden det har nettbrettet vært et viktig verktøy i den daglige læringshverdagen for alle elevene og lærerne. En digital skolehverdag er ikke den eneste satsingen vi har hatt i Bærumskolen. Vi har også arbeidet med vurdering for læring. I prosjektet Multimodale lærings- og vurderingsformer ønsker vi å finne ut av hvordan disse to til sammen har bidratt til en ny vurderingskultur. Hvilke multimodale tekster produserer elevene på nettbrettet, og hvordan vurderer lærerne disse? På hvilken måte bruker lærerne lyd, video og skriftlige tekster på ulike apper? For å finne svar på disse spørsmålene, så har vi observert lærere og elever. Vi har samlet inn multimodale elevprodukter, vi har intervjuet lærere, og vi har samarbeidet med lærere. Og det er nettopp forsker-lærersamarbeidet som er viktig i MULVE-prosjektet. Vi samarbeider blant annet om å samle inn datamateriale. For eksempel så har vi brukt GoPro-kameraer til å filme elever i prosess. Da er det lærerne som har gjort disse opptakene ved å plassere GoPro-kameraer på elever som har takket ja til å være med i prosjektet. I tillegg har lærerne sendt inn elevenes multimodale produkter og tilhørende vurderingssituasjoner. Av sine egne ting så har lærerne sendt inn både planleggingsdokumenter og ressurser de har gjort tilgjengelig for elevene. På denne måten så samler vi i MULVU et detaljert case rundt hvert av de multimodale skoleprosjektene som vi har observert. Og et eksempel på hva et slikt case kan inneholde, det ser dere her. De ulike datatypene gir oss varierte innganger til de prosessene som lærere og elever er i når de arbeider multimodalt. Og til sammen utgjør disse datatypene et rikt datamateriale som gir oss mange svar, men som også gir oss mange spørsmål. Heldigvis har forskere før oss arbeidet med mange av de spørsmålene som vi er opptatt av i MULVU-prosjektet. Når vi forskere skal undersøke hva andre forskere har gjort før oss, lager vi et avansert internettsøk. Og et sånt søk settes opp i det vi kaller en søkestreng. En slik søkestreng spisser og avgrenser søket vårt. Og for oss i prosjektet var denne søkestrengen relevante synonymer for multimodal komposisjon og vurdering, knyttet sammen av det vi kaller for Boolean operators. I tillegg avgrenset vi søket vårt til studier som var publisert i tidsrommet mellom 2010 og 2020. Når søkestrengen var klar, gjorde vi søk i 10 ulike databaser, og det ga oss 1482 studier. Ikke alle disse studiene passet med inklusjonskriteriene i prosjektet vårt, så da gjorde vi en ny screening. Og dette bildet viser de 10 ulike databasene vi søkte inn, og prosessen fra 1482 studier til de 35 utvalgte empiriske studiene som ble gjenstand for analyser i vår review om multimodal elevkomposisjon og vurdering. På Enkul-konferansen 5. til 7. mai har vi et innlegg. Det er 6. mai klokka 3:10. Der inviterer vi deg til å diskutere vurderingskriterier som lærere gir når de arbeider med multimodal tekster. Vi er også spent på dine erfaringer og hvordan du trekker med elevene når dere arbeider med vurderingskriterier av ulike tekster som lyd, videofiler, podcaster osv. Følg oss på sesjonen og bli med på samtalen om multimodale tekster og vurdering basert på prosjektet MULVU, som er et samarbeid mellom Bærum kommune og Universitetet i Oslo.